Ja, jeg har lov å lese noe dikt her. Nettopp det at et menneske var sentimentalt, det var det fineste mørket på at det er et menneske. Dører skal åpne seg. Det er den drømmen vi ber på. At noe vidunderlig skal skje. At det må skje. Hjertet skal åpne seg. At dører skal åpne seg. Berget skal åpne seg. At kjeldor skal springe. Drømmen skal åpne seg. At vi en morgenstund skal glide inn på en våg vi ikke har visst om.